Nyhetsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Da ble det søndag. En ting jeg absolutt ikke hadde tenkt å gjøre i dag, det var å lage en kaffeblogg. Men så hørte jeg nettopp verdibørsen på P2. Eller jeg må tilstå at jeg hørte han på alltid nyheter da, men det gjør vel ingenting. Og der var det en psykolog som ga meg full støtte i at det er lov å snakke negativt om og føle skadefryd når ens fiender og verste motstandere, når det går dårlig for dem, så er det fullstendig lov å vise og uttrykke skadefryd. Det var så kjekt å høre. Og så i tillegg da, så er det en kar som heter Henning. En del av dere kjenner han gjerne med et annet navn, men han sendte meg i går en link til en video på nesten 11 timer, hvor det er et lite parti som handler om ytringsfrihet. Og jeg fikk rett og slett lyst til å presentere det for dere nå. Det er et lite utdrag altså fra en 11 timer lang video. Og jeg må jo si at det var ganske mye stress å få det til, men jeg klarte nå å få det til slutt da. Det er en konferanse fra Jæren. Dette her med skadefryd, det skal vi si mer om etter dette innslaget fra Jæren. Det er hva jeg skal gjøre nå. Jeg skal be Ingar Grøndal om å komme opp, fordi han setter basisen for hele denne helga, hvor han snakker om en eneste paragraf. For at det skal være fakta hva vi skal snakke om, og ikke noe annet. Og det er faktisk om ytringsfrihet. Vær så god, Ingar. Det eneste jeg elsker, det er det der. Og nå har alle sammen etter å skrive på med. Så, ja, jeg glemmer den der. Nei, du må ha den. Jeg er sånn... Det kan man på streaming ta. Ja, jeg beklager. Ja, beklager. Denne gutten her har blitt pensjonist. Pensjonist, et eller annet. Har vært i 4 år. Da begynner jeg å få en følelse av hvor gammel denne gutten er. Jeg elsker å bytte om på tallene litt, det har jeg gjort de siste årene. Så jeg er 46. Så enkelt er det. Da er det problemet løst. Dette her, det elsker jeg. Hvorfor? Det er svart på hvitt. Våre borger- og menneskerettigheter. Det er vår samfunnskontrakt. Hvor mange har lest husleiekontrakten si? Husleiekontrakt. Ja, flott. Forsikringspapirer på bil, på hus, livsforsikring, ulykkesforsikring, whatever. Alle har jo forsikring. Men har vi lest den? Har vi fortært resten av familien som skal arve oss at du har en livsforsikring? Ja, men hvis du ikke forteller at du har den, hva skjer da? Tror du et selskap, forsikringsselskap, sjekker ut om hvem som dør og betaler ut til de som trenger pengene? Har du opplevd det noen gang? Det har ikke du opplevd, men har du hørt om det noen gang? Ja, men dette er det samme, folkens, hvis vi ikke leser grunnloven. Da er han ikke der. Borte. Hvor lenge har han vært borte? Den her kom i 1814. Seriøst, det begynner å bli et par år tilbake. Og da hadde vi ikke bil. Det er noen som, jeg snakket med inn i Oslo for en tid tilbake, som, jeg måtte jo nevne at det her er sånn, bom, bom, faderi, faderullan deg. Og det er hele saken snart for mange.
Fordi den går rett på lommeboka vår. Skjønner du hvor jeg vil den? Hvor mange som har spurt, hvorfor det? Rainer nevnte det. Question everything. Spør! Alle her har sikkert barn. Og vi har irritert oss grønn på våre kjære barn. Hvorfor det? Gå og legg deg. Hvorfor det? Hvorfor det? Hvor mange ganger har du hørt den der? X antall ganger etter hverandre. Hvorfor det? Hvorfor spør dere ikke? Hva står inne i denne grunnloven? Seriøst? Den har så stor betydning for oss. I det øyeblikket du får vite hva som står der, da blir du desperat. Fordi, pokker, hvorfor skjedde det? Når det står at dette ikke lov, da blir du forbannet. Når jeg begynte å lese grunnen for cirka 10 år tilbake, da ble jeg forbannet etter å ha lest de 2 første setningene i første paragraf. Da ble jeg forbannet. Fordi han merket allerede at vi ikke frie og selvstendige. Og dersom Norge hadde vært fritt og selvstendig, så betyr det at samtlige innbyggere i vårt land frie og selvstendige. Ikke jeg? Eller har jeg misforstått? Husk på at her kommer det påstander. Det slik jeg leser denne her fine grunnloven. Jeg leser den slik jeg forstår norsk. Jeg norsk statsborger, og forhåpentligvis har lært meg litt norsk opp gjennom årene, og har prøvd å forstå hva som står inne her. Og jeg kommer tilbake til en paragraf jeg hater. Den kommer vi tilbake til i morgen. Hvorfor vi her? Hvorfor vi her? Tror du at dette interessant? Tror du du får noe matig ut av det her? Jeg håper dere klarer å lese det som står der. Ytringsfrihet. Det derfor vi her. Ikke det? Det noe av det viktigste vi eier og har. Dere som sitter helt bak oss, kan dere lese? Glimrende. For dette her så... Hvis vi ikke har ytringsfrihet i et såkalt representativt demokrati, ja, hva pokker det vi har da? Når ikke vi får lov til å åpne kjeften og si at dette jeg uenig i, ja, hva det vi driver med da? Det vi som har stemt disse individene inn på Stortinget. Og så får vi ikke lov å si vår mening i et representativt demokrati. Og nå opplever vi herren flytte at kommunestyrer går imot oss i tillegg. Det ikke fantastisk deilig land å leve til? Det helt ufattelig bra. Vi kan gremme oss som bare juling hver dag. Fordi det gror opp til og med vindkraft, industriområdet med vindkraft i hagen vår. Ja, om det et 400 meter, det med knekkende rikelig. De har ikke noe der å gjøre. Se på denne paragrafen da. Du har lov til å si hva du vil, selv om kanskje politiet prøver å hindre deg. Og da har vi grunnloven. Jeg så heldig at jeg har opplevd at grunnloven vant over innsatsleder. Dæven, det lever jeg lenge på. Det motbydelig deilig å vinne over en eller annen av disse såkalte maktetatene i Norge. Se langt ned. Nest siste del. Enhver har rett til innsyn. Hæ? Enhver. Hvem som helst av oss. Det står ikke engang at du må være 18 år. Enhver har rett til innsyn i statens og kommunens dokumenter. Ikke fantastisk? Ja, men hvorfor har vi ikke da fått informasjon om alt om eksempelvis bom? Ja, men hvorfor skal vi ha bom? Jo, det for at vi må ha vei. Ja, men hva skjedde før den første bommen kom? Hadde vi ikke veier? Hvor mange kilometer, skråstrek, mil, vei var det som ble laget før det første bommen kom i Norge?
Nei, men dette visste ikke jeg. Nei, det gjorde ikke jeg heller, ikke før jeg begynte å lese. Når man begynner å lese, så blir det bare mer og mer moro. Og du hater mer og mer makta som sitter og dikterer deg. Ytringsfriheten, fantastisk deilig. Du kan bruke den. Og det ikke nødvendig å søke en gang for å få lov til å ha en fredelig demonstrasjon. Det har jeg bevist. Jeg har gjort det et antall ganger. Og de blir ikke kvitt meg, vet du. Og det så moro. Fordi jeg bruker grunnloven og leser paragrafene til onkel eller tante som kommer der og helst vil ha meg vekk. Folk liker ikke at det går og snakker om grunnloven. Hva fanken det gærent med grunnloven? Så til alle ordførerne og vareoverførerne og hele pakka. Hvor vil de plassere meg hen? Jeg ytterliggående høyre, eller ytterliggående venstre? Fordi jeg så kørka dum at jeg tror på grunnloven min. Hva slags parti det jeg da må være i? Siden jeg tror på denne der. En av de få i Norge som tror på grunnloven. Nå jeg stygg nå. Hæ? Det noen som har lyst til å putte meg bort i ytterst høyre, kanskje? Ja, hvis du påstår at Høyre på Stortinget følger grunnloven, så vennligst fortell meg når det skjedde. Nå jeg stig nå. Fordi at de 169 sitt flertall svikere mot grunnloven. De bryter den hver forbannede dag i mange forskjellige saker. Påstand fra min side. Husk på, jeg kommer bare med påstander. Unntatt når jeg leser fra grunnloven, for det sannheten. Husk på å si fra. Spark med et eller annet sted der du kommer til. Seriøst. Hvorfor vil dere ikke bruke den her i alt? Jeg har også vært en tur på politiet en gang fordi jeg ble anmeldt. Og da sa jeg, jeg skjønner ikke hvorfor jeg her. Kan jeg få lese anmeldelsen? Nei. Nei. Men fanken, hvordan skal jeg forsvare meg da? Når jeg ikke vet hva jeg der for. Seriøst. Jeg håper ikke dere har opplevd dette der, for du vil fanken ikke tro at dette sant. Barnevern. Masse bekymringsmeldinger blir produsert av noen. Ja, men får du lese den? Får du lov å motbevise at dette ikke sant? Men hva skadelig om de har med seg yoghurt eller en smultring på skolen i matpakka? Det gærent? Det fy? Herregud, hadde jeg fått med smultring på skolen, så jeg blir glad. Spesielt hvis det mutteren som hadde laget den. For den god. Men hva det som gærent? Her står det at du har innsyn i alle statens kommunes. Ja, men hvor barnevernet da? Hvor står det ikke her at du har innsynsrett i barnevernets dokumenter og saksbehandling? Hæ? Ja, men det har vi rett til. Det står i landets lov, Norges høyeste rettskilde. Du må bruke paragrafen. Ja. Ja, da skal jeg ta over. Skal du ta over det nå? Nei, du skjønner. Ja, jeg har bare sett den oppi der. Ja, takk, Henning. Det var veldig interessant. Jeg må se at jeg har nesten lyst til å, kunne nesten hatt lyst til å lagt ut alle de 11 timene. Men det får noen arrangørene av konferansen gjøre da. Og det var mye interessant der, ting jeg ikke er enig i også. For eksempel et angrep på vindkraft som jeg ikke er enig i. Det var en utrolig interessant sak om hvordan offentlige myndigheter bruker korrupsjonsanklager til å bli kvitt brysomme langtidskontrakter. Nei, alt i alt en veldig, veldig interessant video på nesten 11 timer. Ja, så var det dette med skadefryd da. Altså, jeg har uttrykt at jeg synes det veldig positivt når det går dårlig med mine fiender. Og den jeg konkret nevnte var jo da Bjarne Berntsen, han vikingtreneren, som en av mine absolutt verste fiender. Og selvfølgelig også Kleveland er verre.
Så jeg har absolutt lov til å uttrykke skadefryd. Bare hør her fra verdibørsen. I går fikk vi altså vite at Trump smittet av korona, og det skapte jo mange reaksjoner. Og Espen Gamlund, du filosof ved Universitetet i Bergen, men jeg fikk lyst til å snakke med deg nå aller først, fordi reaksjoner på Trumps sykdom, de jo veldig preget av skadefryd. Og du har skrevet om skadefryd, så dette jo interessant. Men kan du aller først si litt, hva skadefryd? Ja, skadefryd kan kanskje enkelt defineres som det å gledes over andres smerte eller lidelse. Og hvis vi tenker etter, så har vel de fleste av oss kjent på en fryd når en person vi ikke likte hadde det vondt. Eller vi har frydet oss over en som hadde gjort oss noe vondt, som selv fikk sin straff. Men jeg tror vi må skille mellom berettiget og uberettiget skadefryd. Den uberettigede skadefryden vil jo være når vi ler når en annen person snubler eller faller. Vi skal ikke le av de som snubler og faller, og det er ikke godt å kjenne på en sånn glede. Men så er det jo da tilfeller hvor det er legitimt å fryde seg over andres lidelse. Hvis en person har forvoldet en annen skade, og vedkommende selv utsettes for skade, så skjer rettferdigheten på en måte fyllest, vedkommende fikk som fortjent. Så her er jo skadefryden motivert av en rettmessig rettferdighetsfølelse. Så skadefryd berettiget overfor Trump nå? Ja, reaksjonen nå er jo på en måte at folk føler at han har fått som fortjent, og de gleder seg og fryder seg. Og at mange nå kjenner på skadefryd over at Trump smittet, er jo ikke vanskelig å forstå. For det første så mener jo mange at han har vært en elendig president som har gjort mye skade i de snart 4 årene han har vært president. Så at han nå opplever motgang i form av å være smittet, er noe mange gleder seg over. Og Trump selv fremstår jo ikke akkurat som verdens mest sympatiske person. Han står ikke akkurat først i køen for å uttrykke sympati med andre mennesker som opplever motgang eller som det går dårlig. Og det gjør det enklere også å føle glede når han selv nå har fått et problem i fanget. Og for det andre så har jo ikke akkurat Trump håndtert pandemien på en god måte, for å si det forsiktig. Han har jo gjentatte ganger sagt at vi har kontroll på pandemien, at en vaksine rett rundt hjørnet, og sågar at vi ikke nødvendigvis trenger en vaksine, for dette vil gå over av seg selv. Og han har da i tillegg også nektet å bruke munnbind i situasjoner hvor det anbefalt for hans egen del som beskyttelse. Så som i summa summarum er jo at han har fremstått som en person som ikke tar denne pandemien alvorlig nok, og så får han da selv, blir han selv smittet. Og da er det både naturlig og forståelig at folk kjenner på skadefryd. Så du mener at vi har på en måte lov til å kjenne skadefryd nå altså, overfor Trumps smitte? Ja, i hvert fall sånn umiddelbart så er det lov å kjenne på en sånn skadefryd. Men det at han smittet betyr jo at han på en måte dette har fyrt litt tilbake mot han selv, at han har vært så uforsiktig og håndtert pandemien på en dårlig måte. Han har blitt et offer for sin egen politikk på en måte. Det er altså normalt å føle skadefryd. Takk for denne praten nå, Espen Gamlund. Ja, takk til Verdibørsen også for den støtten jeg fikk der. Selvfølgelig er det lov å føle skadefryd hvis det går dårlig med Åse Kleveland, Bjarne Berntsen, Gunnar Haugland, Jostein Solan, for å nevne noen. Måseider, hva blir det nesten ene? Jeg tenker på fylkesordføreren i Rogaland og ordføreren i Stavanger. Den gangen, jeg husker ikke hva de hette. Så mye tenker jeg på fiendene mine at jeg faktisk ikke husker hva de hette. Så jeg er ikke så veldig opptatt av det. Men Bjarne Berntsen, han jo hele veien fremme i media. Og det må si at det skjer meg i hjerterøttene at han blir fremstilt som et menneske, holdt jeg på å si. For han et umenneske. Han rett og slett et umenneske. Ja.
Jeg har ikke lest noen kommentarer, for de er sikkert ikke til å bli godt humør av. Jeg har heller ikke fått noen værmelding fra Ove. Det skyldes sikkert en teknisk feil. Jeg kan ikke tenke meg at Ove ikke fremdeles er den gode gamle piraten. At jeg er helt overbevist om at Ove fremdeles er på min side. Om ikke alle andre er det. Det synes jeg er skuffende at folk rett og slett velger feil side i denne konflikten. Velger Bjarne Berntsen framfor meg. Det synes jeg er gale. Men det får dere gjøre som dere vil. Du må ikke være venn med meg hvis dere støtter Bjarne Berntsen for å se det rett ut. Her skal vi bare se på været her i Merida. Endre var rundt omkring og lagt en, det vil si, en veldig bra video. Dessverre så var det feil på lydopptaget hans. Det har nå jeg korrigert så godt jeg kan, og så klippet i lydspor og forsterket de svake partiene og sånt, men det resulterer i at jeg ikke kan ligge på musikk. Det blir alt for mye arbeid for så få seere. Så får vi se det, så kanskje det dukker opp været fra San Miguel de Salinas mens vi ser på det. Det er vel ikke noe bedre måte å si det på at det er en høstdag i Merida. Skal det bli en knappe 20 grader i dag? Og det er vel det. Ja, jeg ser at det er to fly fra spanske forsvarsmute trener. Det ser ut som jeg fattner. Jeg tror det må være med det. Det er en flybase ca. 30 km vest for oss. Kombinert sivil-militær. Jeg ser de flyr i retningen derfra. Det er litt folk i parken, men ikke så mye. Det er kombinasjonen går ut fra at det er rimelig kjølig og alt det korona-bullshit. Det er jo søndag, så det var kanskje ikke noe stor overraskelse at det er en sånn primær communion. Første altergangsseremoni her ved akvadukten igjen. Det er en snarvei under Romebroa her. Men jeg vet ikke helt om jeg er liten nok til å kunne greie å bruke den. Jeg tror jeg utsetter det til senere, men greit å vite om den i hvert fall. Ja, som dere ser, det er en syredag i Merida i dag. Jeg nevnte jo jernbaneundergangen bort fra akvedukten, som de maler så ofte de kan. Men akkurat den her, er det ikke noe særlig interessert i?
Jeg tror 5 år eller sånn sist kan de greide å friske den nå. Interessant ny dekorasjon på en av disse bil-jernbaneundergangene. Akkurat hva det skal bety, ikke godt å si egentlig, men kan vi se om vi kan komme rundt og vise det på den andre siden også. Det ser for rimelig greit ut. Her mellom en ganske kraftig trafikert vei, selv om den ser liten ut, så er det trafikk en bondstopp døgnet rundt. Og jernbanen. Så er det et lite område her med 3 gater på langs og 2 gater på tvers eller noe sånt. Ganske charmerende egentlig. Vi får prøve å ta en liten tur gjennom det. Det er en handicap-parkeringsplass, det er sannsynligvis. Hvis du har 5 parkeringsplasser, skal en være handicap. Her har du, for de som er bevandret spansk, Toggata. Egentlig et godt navn så lenge jernbanen ligger rett til. Håper ikke blir for vinglete det der. Jeg sa 3 tverrgater, det ser ut som det er litt mer, kanskje det er 4. 1, 2, 3, jeg tror det er 4. Det er ganske uniforme husene da, men... Det er en ganske trivelig nabolag på sin gate, sin måte, unnskyld. Synes ikke det ser så veldig, jo. Klart, jeg skulle til å si det ser ikke så veldig neslitt ut, men... Det er ikke like friskt overalt, for å si det sånn. Nei, men på sin måte så er det et ganske rolig lite område, egentlig. Det fortsetter bare sånn opp, så jeg tror jeg stanser den her. Den er på en måte blokken med 2 veier, den som går på baksiden av, og den som går oppover her. Så, vel, jeg tror ikke den er så veldig rolig område egentlig, så det kommer nok sannsynligvis til å forsvinne etter hvert. Men her, så vidt jeg kan forstå, så har vi Plattformgata. Ja, togplattform. Det er en form for logikk i det. Det ser jo litt idyllisk ut, altså, men litt mye bråker. Trafikk da, selvfølgelig. Det ser jo ganske idyllisk ut sånn sett, men igjen, vi ligger rett ved siden av en kraftig rundkjøring her. En skikkelig gjennomfartsåre og en rimelig grei trafikkert sidevei, så... Du får nok ikke mye fred her. En av forskjellene på Norge og Spania, Stavanger og Mérida, er vel at her så går parkvesenet ut i starten av oktober og setter planter og blomster. Jeg tror ikke de ville gjort det samme i Stavanger, gitt.
Nei, jeg går på den vanlige veien inn mot Romle-Stremle-statuen. Og så ser jeg plutselig dette megabygget her. For det første virker sånn 90% er til salgs, og så er det ombygninger. Og så er det fullstendig tomt for folk. Ha. Det er jo en dør åpen her, så ser det som det bor noen her. Skal ikke være for uhøflig å gå og stikke kamera i trynet på folk, men... Men det var sprøtt. Her borte også i hjørnet så er det alt sammen her. Salgsplakater, utleie, vær så snill kjøpt av oss. Det er svært bygg. Det er mye kan det være. 600-700 kvadratmeter. Ja, ja. Bare for å gi litt inntrykk av det byggene til å råpe og filme patioen til. Det er ganske stort. Etter 600-700 kvadratmeter, jeg tror jeg revurderer det litt. Det var en eller annen værmelding som garanterte at det ikke skulle komme regn i dag. Jeg vil erklære her og nå at den tok feil. Kaldt, windy og regn. Velkommen til høsten. Når de skulle bygge det bygget her, så fant de ut at det var noe for romertiden. Så i stedet for å bruke halv med tid på gravdus, så bygde de på stilte, kan du si. Og etter så er det laget en sånn lite museumsavdeling rundt den. Der nedover ligger hva skal si, opplevelsesenter, eller infosentralen, hva skal si for noen ting. Det er egentlig bare en haug med steiner, da. Ja, sånn som Arild sier, nå kommer det en fullstendig bøling mot meg, så jeg må bare flykte ut av veien. Håper ikke blir nedkjørt av bilene. Men det ser ut som det går bra. Satan, så mange folk her. Naja, ikke noe å gjøre med det. Det er en søndag formiddag inne her i dag. Hvis du betaler for å komme inn der, det er et par euro, så er det jo, du kommer jo dypere inn, og det er sikkert en plakat og ting du kan se og smule. Men... En av de tingene finner seg mer enn i Spanien generelt, og mer i det spesielt, at dette er busstasjonen. Eller en høyt, kan du si. Men selvfølgelig har de en bar ved siden av. Kunne du sett det for det, Norge? Jeg tror ikke det. Det er ikke så mange som har elbiler i mer i dag, og derfor er det selvfølgelig ikke så mange ladestasjoner, men jeg tror at dette er den enten fjerde eller femte jeg har sett. En av de få plassene i Mérida som har hva skal jeg si, underlag, flislegging, mosaikk i portugisisk stil. For dere som har vært i Portugal, så forstår dere hva jeg mener for noen ting. Sin embargo,
Ja, nå har jeg, skal si, gamle byen rett foran meg her nå. Den statuen der, den ble gitt fra Roma til Merida for å feire grunnleggelsen et eller annet. Så det er Romus og Remus under og Ulve Morovi. Men ifølge ryktene så egentlig Ulvemor er etruskisk, og de ungene under ble lagt på 1400-tallet, så det er egentlig en stor bullshit-historie. Jeg begynner å få litt lite strøm igjen på telefonen, så jeg tenkte kanskje jeg bare skulle ta dere med en tur herfra. Fra den, kan jeg si, originale Romebroa der det skal over til Nybyen. Over til Plaza. Nå vil jeg bare se hvor lenge batteriet varer egentlig. Unnskyld at det er litt stødig her, for å finne en god måte å holde telefonen på. Her igjen, det er ganske trist, tenker jeg, men du ser plass etter plass. Som eksisterte for et halvt år siden, er nå bare til leieskilt. Vær så snill, kjørt med et eller annet. Her har vi selvfølgelig baksiden av Akasaba, borgen muslimene, Maurerne bygde når de invaderte Merida i, ja, nettopp, var det ikke 714 eller noe sånt. Jeg er helt sikker med, tror jeg. Igjen ganske mest litt og trist. Skal vi se. Kom over her, det er ganske trangt, jeg skjønner å se. Så det er jo ikke akkurat den plassen utlendingen elsker å gjøre i Merida. Men nå nærmer vi oss i alle fall plassen. Jeg må nesten vise dere altså hvor jævla, ja, den her lekebutikken holder ut, men hvor neslitt området er. Ræsj, hva pokker det måtte bety på spansk? Vet du hva det betyr på engelsk? Og så er vi telepizza selvfølgelig. Den blir nok gjerne litt for lang i kjeden videoen her med. Nå skal vi snart se Harald sin favoritt her. Take me to Burger King. Jeg forstår litt hva han mener egentlig. Men ok, da kommer vi oppover. Her har vi gamle Kina Basan som er filmet på en annen retning. Palmetrær som alltid finnes her, fordi det er ikke funnet på noe annet plant, egentlig. Så, igjen, normalt på en søndag formiddag skulle det vært vanvittig mye folk her. Men det er lite. Vel, jeg stanser videoen her med en liten tilt. Egentlig så er det litt trist at Meridas sten og strøm, Meridas glassmagasin har gått så nedover. Nei, det er bare tragisk egentlig. Hadde jeg hatt spenn nok, så skulle Søren kjøpt det. Sant og lalia på en søndags formiddag. For et par år siden så brukte de mye tid til å legge byvåpen ned i gata med 20 meters mellom. Det fungerer rimelig godt her nå. Egentlig da. Her lå en av de verste svindelrestaurantene Merida tidligere. Heldigvis har de gått konkurs nå.
Nei, det er lite folk, ja. Det er lite som skjer i byen. Jeg har mistanke om at det er korona mer enn været som holder folk hjemme, for normalt så ville de jo løpt ut i byen på søndag formiddag og spist en tidlig lunsj med familien og et par glass vino og alt som hører til. Ja, når dere ser det der grønne korset der, så er det søren med nok apoteker med det. Jeg tror mer i dag som en tredjedel innbyggeren til Stavanger har søren med dobbelt så mange apoteker. Jeg har lite strøm igjen på telefonen, så det får bli det siste bildet i dag. Og vi får avslutte med et skikkelig trist bilde. For et mareritt. Jeg nevnte at jeg hadde ikke strøm igjen til mer enn en video til. Ok. Men en ting jeg finner dypt fascinerende med Merida, da, at du ser igjen og igjen skilter fra butikker som er konkurs for seriøst på 70-80-tallet. Men skiltene står der ennå. Og jeg mener den butikken som var der før, det var ikke de som hadde de skiltene der. Det er lenge siden, lenge siden. Men det er fremdeles kaldt. Det er fremdeles soveskyer. Det er fremdeles høst. At de lurt litt på den butikken der. Hvis du ser hvor orden starter med. Så lurer på den fremfor en coverbutikk. Noen som holder på med... Ja, Gud måtte vite hva. Veldig bra, Endre. Du filmer litt sånne ting som jeg ikke filmer. Jeg prøver da Merida bare fremstå som en vakker by, og du filmer stygge graffiti og stygge bygninger og sånt. Du er mye mer ærlig enn det jeg er når jeg er ute og tar byvandringer, for jeg filmer rett og slett ikke sånne stygge ting. Jeg konsentrerer meg bare om det fine. Sånn i all hovedsak da, med mindre det er et poeng. Og fremstille det stygge. Det er det jo av og til da. Ja, jeg sa i går at jeg viste den videoen som hadde minst seere av alle mine videoer, men jeg fant faktisk en som hadde enda færre. Det er fra en tur til en by som heter Aluminicar, er det ikke det han heter? Det er veldig vanskelig navn å uttale. Aluminicar, jo, jeg tror det er det. Den hadde bare 3 visninger. Så nå skal dere få se den helt til slutt. Og så får dere bare ha en så koronafri dag som overhodet mulig. Det beste er å holde seg inne. Og husk å bruke maske. Bruk maske. Nå fikk jeg nettopp melding om at en baby er smittet i Norge. Så bruk maske. Bruk maske. Bruk ved og bruk maske og ha en koronafri dag. Ja, hola amigos. Vi har tatt en helt spontane tur til byen Aluminicar. Jeg sitter nå ut forbi Hotel Casablanca. Det var jo ikke noe som var særlig lang tid planlagt da. Det var helt spontan innskytelse. Så jeg har filmet litt i form av at jeg har sendt en del iMessager. Men... jeg tenkte jeg kunne klippe sammen noen av de til en slags form for reisebrev fra Merida til Aluminicar. Så skal vi vel ut og ta noen bilder her fra byen litt senere da, men det kommer senere. Så for spesielt interesserte så kommer det en slags veldig, veldig grovt redigert sammenklipping av tidligere sendte iMessager. Godt, og bil i mine armer, knoss, krompe inn. Det ligger langflat på gulvet,
kan ikke finne fingeren din! Brillene, brillene, hva har vi gjort av de? Jeg er på vei til flyplassen. Jeg er på vei til flyplassen. Med Baco. Det var ikke planlagt. Men jeg fikk en sånn plutselig innfall. Så oppdatering følger. Skal sende deg rapporter fra den spennende reisen til The Airport and Beyond. Thank you.
deler opptaket, tror jeg, gjør det ikke det da? Kommer tilbake når vi er til rundkjøringen. Ja, da er vi på Harpebroen. Altså, vi kommer ikke ut på dette lysskiftet, men neste burde jo gå. Det er litt mye mollys, men når jeg har solen oppe i det farget feltet på vinduet, så burde det vel gå an å få et brukende bilde. Ja, stod det stille igjen, men vi kommer vel over på neste lysskifte. Så nå siger det videre, lys har ikke skiftet enda. Bare seg litt videre. Det er jo en ganske kjedelig video da. Vanvittig kjedelig. Prøver å gjøre den litt mer spennende, da tar du litt ut på siden her. Sånn, og skifter lyset. Så nå skal vi ut andre rom. Hele veldig ytre filen. Det burde gå bra uten å få en røp i sånne veis. Ut her i ytre filen. Eller høyre, eller venstre. Her, her, ja, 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 ja. Det er ikke speil når du sitter sånn. Ja. Parker det kan være oppe igjen? Parker Silja nå og tjener om det. Fordi den... Ja, den kommer oss igjennom. Det er litt mye morgentrafikk, men det går nok på en liten stund dette her. Ja, jeg sa jeg håpet at vi skulle unngå mer regn, men det har vi ikke gjort da. Det har regnet litt, men det ser jo lyst og fint ut der vi er på vei til i alle fall, så jeg tror ikke det blir så galt dette. Ja, jeg vet ikke om jeg skal spørre på henne med det nå. Jeg vet ikke helt hva jeg skal svare en gang, men sånn cirka kan du jo si gå med det kanskje. Slutten på den forrige videoen som har tatt her på cirka 17,5
Salida er rett frem der også. Det betyr det. Jeg sier det på Rødbladet. Sier jeg det? Så er det jeg var klart til å si. Exakt der. Det står at vi kjører lov, men nå er vi ikke kjent, så nå har vi kjørt feil, så det får man stå seg på øvne. Det går sikkert. Her kan du parkere for å sette fullstående. Alt annet var jo lovlig, men akkurat det var det. Ja, det var det da! Ja. Ja, ved siste verano, du viene kom, aget. Man har lyst til at du også skal være med en tur over til. Maybe. Maybe, ja. Bien, allí. Allí mucha fiesta. Y mejor, todo bueno. Say, aló te Andra. Andrés, un abrazo. Vente para Parma, te queremos. Te queremos, Andrés. Sí. Bueno, este es bien. Oye, ahí, para ahora, para acá. Y ahora que vaya. Ja, da går parken akkurat gjennom sikkerhetskontrollen. Så nå er vi på vei til et hotell. Ikke så langt vekk herifra. Ja, Sigurd sa jo nettopp navnet var byen. Et eller annet med kar på slutten. Så får vi håpe at det er finere vær der da. I hvert fall varslet det. Og så blir vi litt sånn på hotell frem til du kommer, faktisk. Ja, også jo, ja, etter det også da. Nei, nå tror jeg vi setter kursen videre ifra flyplassen i Granada. Jo, jeg skal med fornøyelse sende noen flere videoer. Hvis du gidder å se på, så er det bare kjekt det. Nå, rett etter kjørt ifra flyplassen, så la vi inn adressen det der vi skulle trodde med. Vi havner jo helt på bærtur med KBS-en, men det var ikke så mange kilometer nå, så vi får til dette på et eller annet vis. Så vi får se hva som skjer. Snart har vel KBS-en rekalkulert utenfor oss, så vi får vite hva vi skal gjøre. Foreløpig så er vi litt sånn desorienterte. Ja, nå tror jeg KBS-en fant ut av det. Så vi håper at det blir oppholdsvær resten av veien, da vi slutter regnet her nå. Utsikt mot Granada. Jeg vet ikke om vi skal innom Granada, jeg tror ikke det. Jeg tror veien går rett på utsiden. Så det er vel såpass på avstand som dette vi får se Granada. Det er jo en by som trengs et nærmere besøk. Så på hotellpriser her, de var ikke så billige. Men på andre siden, det var ikke campingplassen i Cordoba noe særlig billige den heller, så jeg vet ikke om det kanskje er et alternativ en gang hvis vi skal besøke Granada. Da kan vi i hvert fall komme oss opp til. Så den tøffe bilen rett forover, og så zoomer litt. Zoomer jeg ut igjen, for det blir så ustabilt ellers. Så kanskje det er et alternativ, for da kan vi jo komme oss opp til Sierra Nevada. Det går jo ikke med den blå bilen. Og så har parkene de grader anbefalt oss å ta en tur til Montefrio. Og den veien sier han, vi har ikke sjans med den bilen. Altså, der ligger Granada, og nå var vel videoen lange nok, tenker jeg. Kommer det noen interessante nærblikker av Granada, så får jeg heller lage en video til. Ja, vi kjører typisk litt i utkanten av Granada, hvor ser vi i hvert fall ingenting av den gamle bebyggelsen her. En del sånne, ikke alt for fine,
men ikke så veldig stygge blokkbebyggelse. Det er sånn Grand Hotel Luna de Granada ligger der midt i bildet. Så det er et stykke fra sentrum, men det var vel sånn det regnet. Så nå skal vi over noen fjeller, tror jeg. Kanskje det blir regnet der, men det skal sånn mer eller mindre følge en dag ned til kysten også. Kanskje vi slipper å kjøre over fjellene. Vi slipper mer å regne, det hadde jo vært hyggelig. Men jeg får i hvert fall ikke noe mer bilder av Granada enn akkurat dette. Så vi får ta oss en tur til Granada en dag. Planlagt det lenge det, denne Alhambra-besøket. Stabilizer, så går det jo bra. Jeg har ikke Google Stabilizer.
Tyskland, da har vi tatt oss en stopp. Ikke akkurat verdens vakreste plass som direkte, da. Men sett på avstand så ser det jo ganske fint ut. Noen fjeller med skyer på toppen. Og videre, selv om det ikke er noe særlig fint den veien, sånn usiktsmessig. Men akkurat den retningen der er det vi skal. Så det ser ut som det ligger bra an. La oss se der, der ser vi Middelhavet. Ja, vi ser noen effekter med noen på videoen da. Gjorde du det? Ja, i hvert fall
så kommer man till syden så synger jag nästa gång. Det var nästan det. Som du ser, det är några av de typiska stycken på sydhotellerna föran oss då. Jag vet inte om det är hoteller eller vad, men... GPS-en vår, den bestemte at vi skulle ta en liten tur opp en utsiktspunkt som vi kunne se ned til byen. Den ligger jo rett under oss her. Jeg tok feil vei rett ned i her. Vi skal helt ut på tuppen der. Det som stikker ut der, der ligger hotellet. Som, jeg tror jeg kan se det, er ikke det? Du ser det på fargene der, jo da, det ligger midt i bildet. Nei, det er ikke midt i bildet. Det er litt vanskelig å forklare akkurat hvor det er. Kanskje jeg kan zoome inn på, jeg kan vel gjerne det. Kom og se. Nå ligger hotellet midt i bildet. Ja, da ruller vi igjen etter GPS-føkker. Det er bedre med bordet, det blir mye sånn... Ganske fine utsikt til byen også her mens vi står på rødt lys. Så nå ruller vi igjen. Vi skal da inn på den avkjørselen som GPS-en lurte oss til ikke å ta. Sentra og Bano, ja, det høres jo helt korrekt ut. Her har vi aldri vært før. Her har vi egentlig aldri tenkt tanken på å dra til heller. Så... Hvordan har vi havnet her? Ja, hvordan har vi havnet her, ja. Mye rart å finne på av og til, sånn plutselig innskytelser. Men det passet jo voldsomt bra da, sånn at hun fikk Parker og gå på et billig fly. For fly fra Granada. Det var vesentlig billigere enn fra Sevilla, for eksempel. Og så... Slepp med å kjøre 1000 kilometer på en dag. Ja, det er også greit. Det var så mye refleks i vinduet her at jeg tror jeg stopper, for det så ikke noe særlig fint ut. Det er vinduet for å ut av dette her. Nå kommer vi ned til stranden her. Hotellet er til venstre, men ja, det så vel egentlig ut som det var lov. Det står jo skilter den veien, så jo da, det må være lov. Sender disse filerne her så iMessage til disse filmen, så nå ble han så varm med telefonen om dette han dimmer ned skjermen, så jeg ser nesten ikke hva jeg filmer, men det er i hvert fall et skilt der som forteller at det er 19 grader. Det er ikke supervarmt, men det er i hvert fall sol og oppholdsvær her. Og her skal hotellet ligge nå, rett her. Det er ingen parkering her.
Det er hotellet der. Vi må bare finne en parkering. Vi finner en parkeringsplass, ja. Det er en der. Hvor? Et bargås var det en... Rekt nok blåmarkert, så jeg vet ikke hva det betyr. Nei, det er ikke noe parkert. Se der. Rekt nok fra en bar. Ja. Nei, vi skal bare finne en parkeringsplass nå. Det er ikke så interessant det, som filmer. Ja, kanskje det. Så det så sånn ut. Så det kunne gå bra. Ja, vi fant jo en parkeringsplass rimelig nær hotellet da. Og det er hotellet som ligger der. Hotell Casablanca. Sånn ser det ut fra utsikten fra uteserveringen på Hotel Casablanca. Det ser rimelig nær Middelhavet. Men før vi går og ser på det, så må vi ha oss en øl. Eller kanskje to. Du må bli bra igjen. Du må, det må bli bra igjen.
et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.